Ja, da sier vi hei og hjertelig velkommen til Tiende Trinn sin avslutningsmusikal. Vi hadde satt en veldig stor pris på om dere sette telefonene deres på lydløs, sånn at vi unngår noe støy under musikalen. Ellers håper vi at dette blir en fin kveld, og at alle som koser seg har det artig. Ja, så håper vi at vi tilfredsstiller forventningene deres. Takk for meg. Thank you.
Alle barna fine de er, starter nå på skolen. Se så blide alle sammen er, skinner nå som solen. Første klasse blir nok gøy, med sang og dans og masse støy. Vi har planlagt masse gøy, velkommen nå til skolen. Ja, da kan vi bare sette oss. Ja, velkommen til første klasse. Jeg heter Ellen, barn til masse fine unger. Og broren min, han er forresten to, han heter han. Sikkert hørte man. Det blir kul. Men ja, jeg tror det blir 10 flotte år her på en bra skole for dere. Og at dere kommer til å ha det kjempekjekt, altså. Ja. Mitt navn er Mona Rønnsåsbjørg, og jeg skal være lærer sammen med Ellen, og vi skal ha det kjempebra sammen. Så dette skal bli kjempekoselig og spennende. Ja, det tror jeg. Ja, og siden det er første dagen til sommerferie, så tenker jeg at dere kan snakke om hva dere har gjort i sommerferien. Men jeg starter. Ja. Bollen på Fjerstrand på hytta mi. Jeg elsker Fjerstrand. Fjerstrand er tidenes beste plass i Meråker og hele der. Ja, lufta, naturen, dyr og vattnet. Alt er tipptopp. Og så var jeg selvfølgelig en tur til USA, der han vant min fiskebåt. Jeg lærer minst én gang i året. Minst. Ja, men da kan vi faktisk starte med dere. Ja, Luna. Jeg var i Rypetoppen i sommer, og jeg kan faktisk gå etter hele den lange løpet helt alene uten mamma og pappa, faktisk. Du er så tøff! Så flink i løpet! Ja, jeg synes det, altså! Ja, hei! Jeg var på Hundrefossen i sommer og fikk førerkort, så nå kan jeg kjøre sportsbil. Ja, nei, men det hadde god bruk av. Ja, det var enig. I sommer fisket jeg drit mye fisk på Langen. Jeg fikk faktisk en kjempestor torsk på 30 kilo. Kanskje så stor! Oi, oi, oi! Torsk på Langen, Even! Ha gud, det er så imponerende! Jeg skjønner ikke hvordan du fikk til det! Jeg var først som får torsk på Langen. Ja, det har jeg aldri hørt før. Nytt fenomen for meg, hvertfall. Ja. Ja, vi kan ta Thea. Ja, jeg har vært i Horten. Jeg dro til Kristiansand dyrepark, og fikk trolig avgående Julius. Og vet du hva? Der tror jeg faktisk at jeg har noen slektinger. Jeg har jo slektinger hele Norge. Altså, vi har fått annet del da. En av få plasser. Ja, Lilla. Nei, jeg har nå gått masse fjelltur i sommer, og jeg gikk. Jeg har gått alle toppene i Meråker, de der fjelltoppene da. Ja. Ja, helt alene faktisk. Så imponerende. Ja, klassen er så sporty. Kan vi avslutte med deg, Andreas? Ja, jeg var på sykling i sommer, og så knakket jeg meg først opp, da. Men det var 30 meter høyt opp, seriøst. 30 meter? Det hadde ikke jeg gjort. Nei, hadde ikke jeg heller. I sommer så har jeg vært i flora på gården min og passet på alle kyra. Og har fått 30 kalver. Og så var første testen vi hadde på beite, da, så klart. For flora er så fint, og flora, Ja, jeg synes altså det er så kjekt. At det fortsetter sommer og skolestart. Ja. Vinduet mitt
som vi skal gjøre hver dag i 4 år. Hver dag! Ikke en dag, hver dag! Hver dag. Men ja, da kan vi samles i en halvkirkel, så skal vi snakke om hva vi blir når vi blir store. Ja, da kan vi jo egentlig bare starte med deg, Ulla. Ja, så jeg var så flink til å klatre, så må jeg klatre helt alene, så skal jeg jo selvfølgelig jobbe på Rypetoppen. Selvsagt skal du det. Så flinke løver. Ja. Thea. Ja, jeg har lyst til å bli sanger, så alle får høre den fine sangstemmen min. Ja. Men da, Thea, da tror jeg du må øve masse, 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 før du oppnår det. Men det er bare å øve det. Det er fint at du har store drømmer, da. Ja, jeg synes det er det. Ja, Ylva? Jeg skal bli profesjonell hundekjører, ja da, sier jeg, så glad å være på tur, da. Ja. Ja. Men skal vi ikke... Jo, Ylva, neste uke så skal faktisk klassen her hjem til deg, så du bør bare se ifra til Øyvind, for det vet han ikke, men det skal vi. Bare gjøre hundespannet og pølser til alle sammen. Føy? Ja. Når jeg blir stor skjære, så blir jeg verdens rikeste mann. Jeg skal ha det fineste huset og den kuleste bilen. Vrom, vrom. Vrom, vrom, indeed. Det er jo klart at det skal bli det. Ja, Evan. Fotballspiller. Akkurat som Ronaldo og Messi. Bortsett fra at jeg skal spille på Liverpool, da. Det beste laget. Ja, jeg vet ikke om jeg er helt enig der, altså. Jeg synes faktisk verden er litt fed. Ja, og så kan vi avslutte med det, i hvert fall med Linn. Ja, når jeg blir stor, har jeg lyst til å bli astronaut, og skal fra hele veien opp til månen. Ja, men så fint at de har drømmer, da. Ja. De må jo ha noe å leve opp til tiden også. Ja, men sånn er livet, da. Ja, sånn er livet. Ja. Hvis jeg snur meg og ser meg
er det en som står opp på de små. Så står jeg her, ser fram og vil at du skal gå på. Okay,
Ja. Til opplegg, sa han. Du, Bjørn Erik, har ikke gjort leksa. Nei. Nei, nei. Hvorfor meg? Hva spør jeg ikke da nå? Det er sånn lomme her nå. Bare vent litt. Skal det lomme, sant? En, ja. En. Vær så god. Vær så glad i. Du er favoritteleven min, du sa det. Jeg fikk sjokolade for ikke å leksa. Hæ? Jeg fikk sjokolade? Dere da? Har dere gjort leksa? Nei. Nei? Ikke? Nei? Nei, da blir jeg anmerkning. Hæ? Det er urettferdig! Verdens navle. Visste dere at Frøya har bare vært fineste plassen det? Frøya har formet meg, gitt meg personlighet, minnet for livet. Ja, men Bente, nå synes jeg vi kan begynne å holde oss til tema. Hold oss til tema, ikke viktig da, Minna, hæ? Kjempeviktig å prate. Ja, men det er bare du som prater, vi kommer jo aldri til. Tullprat, bare. Bare jeg som prater. Jeg vet ikke om du vet det, Minna, men jeg har både sjekk og opplevd det meste som er. Kjempe mye har dere lært om meg. Ja. Hei, ja. Helsesøstrene på besøk. Ja, vi må det, vet du. Ja, jeg heter Anne, og er helsesykepleier her på Meråker skole, som du kanskje vet. Og jeg har hengt av litt mål. Vi er samlet her i dag for å ta en koronavaksine. Eneste jeg vet, er at bivirkningen er jævlig sterk. Ja, men det er bare å puste med magen. Det er så bra. Det, eneste, altså, det er bare noen få bivirkninger. Bare noen få. Ja, det kjennes det går så bra. Vi gleder oss kjempemykje. Ja, det er ikke gruvsett, henne unga. Jeg har tatt mange vaksiner på fredag. Skal jeg fortelle dere bedre? Du, Bente! Vente, nå sier vi takk til deg. Nei, altså, de har nå hatt et par ulykker, men de fleste overlever nå. Så, ja, sprøyta går bare gjennom hele armen. Still dere på rekke, unga. Kjennes det jo så bra. Går bra. Har vi vaska klasse? Hvem som er vekket da? Ja, den
Det gjør jævlig bra. Ja, du. Nå skal vi på møte. Du, Anne, det er feil vei. Snakke om viktig i livet vårt. Jeg tror ikke jeg orker det her, altså. Nei, Bente, vi føler oss plutselig litt syk. Nei, snakka på med dere. Hysj, hysj, hysj. Nei, slutt å snakke. Takk. Ikke snakka på med dere heller. Dere må være med. Jeg bryr meg om dere mister føtter, hodet eller armer. Det er sånn gjorde militæret. Det skal være god disiplin, og dere har plikt til å være hjemme. Det er sånn skoleregler og sånn. Ja, men det her er jo sjette klassen, og ikke akkurat militæret. Men det er nesten det samme, skal jeg si deg. Du kan jo ikke bare sammen med meg da, hinne der. Du, det er helt fint, du vet det. Nei, nei, nei. Nei, det er så dårlig stemning her, altså. Skal ikke skrive litt mystikk da? Hvordan sang det? Er det et spørsmål en gang? Få på raske briller! Kyrre! Du er på jobb da.
Ja. Nei, vi snakkes. Ok, så har vi. Ha det, da. Ja, takk, takk. Ja, og vet dere hva? Nei, vent. Telefonen ringer. Jeg må gå og ta den. Du, Nils Reidar. Ja. Jeg vedder på at denne Margareta, at du må hjem fra barnehagen. Hvor mye da? Jeg vedder 10 kroner. 10? Hva får jeg for da? 5 på også? Ja, 100 da. Det var litt vel mye da. Ok, 88. Og 5 på dere. 70, 70. 73. Ja, ok da. Ja, ja. Ja, jeg må følge nå. Margaret har vært jo syk at det var barnehagen som ringt. Nei, ja, du må klare deg selv. Du var sikker på at det var Margaret? Ja, 110% sikker. Ikke nedverk? Nei. Håkon? Han er da ikke barnehagen, nei. Ja, men det er ungen din. Du, Nils Reidar, du skylder meg 70 kroner. Det er greit. Kanskje 1 øre, ja. Gi meg en posse også, du. Segne igjen, ja. Ja. Ah, fy faen, jeg er dårlig. Ja, ja. Hei, Kenneth. Det er kanskje litt synd. Vi var på Coop og kjøpte oss donuts, ikke? Vi var på Coop og kjøpte donuts? Ja, det var godt. Før frisaktime? Ja. Så i tillegg 32 sekunder for sent? Nei, av hvilepulsen jeg er jo så syndsykt glad for, vet du. Ja. Nei, men da skal vi ha litt sånn... Vi starter med litt oppvarming, så skal vi ha litt tøying og styrke. Så prøv å følge det til meg. Ja, supert. Så skal vi starte med litt tøying. Så er det bare å starte med å strekke seg ned rett etter tærne, sånn. Ah, strøm da, Kenneth. Ja, litt for strøm, kanskje? Kjenner jeg strekker i hamstring? Ja. Ja, så ut til siden sånn der. Kjenner dere ordentlig nå. For en utsikt. Skikkelig bra. Også andre siden. Også utsikt. Også presser skikkelig. Ja, skal vi ha litt styrke også. Tenkte jeg kan starte med en veldig fin ryggøvelse. Altså Hitler-sjung. Er det ned på alle fire? Også er det bare å ut og strekke sånn. Dere har gjort før, Kjent. Her er jeg veldig erfaren. Åh, strekk ut. Kjenner jeg tar i ryggen. Ja, da er det nok for rygg. Skal vi ta litt bein nå? Så er det bare å stå seg skulderbeddet i posisjon. Skal vi ned i en squat. Åh, kjenner jeg tøyet ordentlig i rumpa og hamstring. Så opp igjen. Åh, sånn. Åh, ja. Og så opp. Ja, men da var det en veldig bra fysioaktivitet, så tenkte vi bare å jogge oss ned, så si takk for i dag.
Ja, takk for lykta, takk for lykta. Takk for lykta. Ja, bra. Gutta! Herregud, gutt også! Det mulig! Nei, går vi på gangen og fikk sende. Æsj, det er mulig, gutta. Ja, nå tar jeg. Oi, var det så mye problem da han kom inn? Herregud, gutta! Er det mulig med lys på rumpa, dere? Vi får videre igjen, det er snart 3 år oppe i høvet. Må ha mye å være lenge. Ja, hva startet henne? Bryt meg hva som startet, men hva foregår? Startet? Han som startet med hva? Og ditt da, eller? Herregud. Små unger. Er det ærlig? Ja, må se. Ferdig til at du setter deg her, du, eller? Sånn, ja. Vi setter hjemme i lomma. Nei, tjopp, tjopp, opp og stå. God dag, tøffe til 1. klassinga. Hei, se. I dag skal vi holde på litt med bøying av substantiv. Nei, jeg kan jo ikke mer. Vi har holdt på med bøying av substantiv i 4 måneder. Ja. Nå begynner vi å bli rimelig. Ja, men vi må jo repetere det. Det er viktig å repetere. Men det må være en måte på hvor mange ganger vi skal repetere bøying av substantiv. Ja, men når du går i tiende og feiler på bøying av substantiv, det er litt flaut, det. Ja, det er det, ja. Gjorde ikke i tiende, ja, for å si det sånn. Ja, kom inn. Ja, vi er tilbake da. Ja. Ja, dere vet jo at jeg heter Anne og er helsesykepleier her på Møllerøkker skole. Og jeg heter Britt Mari, og bor på Nøstmoen. I dag trengte vi å ha litt sånn pubertetsundervisning. Ja, og så må dere ikke glemme den der sprøyta vi skal ta om 2 år, 8 måneder, 7 uker, 4 dager, 12 timer, 8 minutter og 20 sekunder fra nå av. Ja, det kjennes til å gå så bra dere, vet du. Og så, men tilbake til det vi var inne på, pubertetsundervisning. Vi skal ha om hva som skjer når du synes er fin. Kanskje få litt sommerfugler i magen, kanskje litt i trusa også. Det synes vi at dere skal tenke litt på. Det synes du at de skal tenke på. Jeg tenker på sprøyta. Dere må fortsatt huske på det. Ikke at jeg ikke husker på det, for jeg har skrevet ned alle trinnene jeg skal vaksinere i løpet av de 10 årene jeg går her. Men dere må huske den om 2 år, 8 måneder, 12 uker. Eller hva? Hvordan var den regnen egentlig? Jeg har den notatboka med. 19 timer. Ja, 19 timer og 5 minutter og 20 sekunder fra nå. Ja, men ikke bry deg. Mari, bare overdrive hver gang. Kommer det å gå så bra. Tilbake til, er det noen som har noen spørsmål i forhold til det jeg stikket i sted? Nei. Ja. Da går vi. Gleder meg til vi skal pine dere. Takk for oss, ja. Det blir koselig det. Det blir gøy å pine dere. Tja, da ser jeg at vi ikke rekker noe mer før i dag. Hva dumt det er, Helena? Nei, jeg synes ikke jeg da, men... Nei, vi får noe å se da. Vi får noe å se. Prøver jeg snart, vet du. Men... Nei, dere må nå bare sitte igjen og vente, så kommer Line, det blir dobbeltime, så ikke en friminutt i dag. Hei, stand up, please. Good,
afternoon. Please sit down. Ja, i dag skal jeg dele ut fagdagene vi hadde for 3 uker siden. Men det bare noen som skal få dem, for jeg har et ikke å rette til alle enda. Og det gikk kjempebra, det ingenting å bekymre seg for. Hæ? 4? Jeg har fortjent 5-er. Du la 3-er, da. Nei, bare glem deg, tullet. Ja, det tenkt. Men, Line, hva skal jeg gjøre i dag? In English, please. Nei, more. Ja. What are you going to do today? I'm so impressed. Vet du hva, Line? Jeg blir jo helt sånn speechless. Hva er det ungdommen fete? Jeg helt enig, Heidi. Jo. Ja. Today we're going to do a few tasks in the school studio, and then we're going to play some English board games. Hvorfor kommer du og... Du får sent, Bjørnsen, og du til? Nei, vi var på butikken. Ja, da ble det anmerkning. Anmerkning? Vi kom jo 2 minutter for sent. Anmerkning? Du kommer tidsnok til timene dine. Å ja, det bare å starte med oppgaven. Ja. Skal vi jobbe da? Ja, vi gjør det. Hei, gutta! Fikk du med dere da? Fyre. Kjent faktisk. Ja, vi lurer alltid det. Ja, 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 ja. Fikk du med deg da, Bjørnsen? Har ikke fått det enda. Har ikke fått det enda? Jeg tror jeg skulle vise til mamma og pappa. Ja, jeg vet at du har gjort det bra. Jeg tror du viktigerer deg. Du da, Mina. Hei, pappa. Ja, gjorde jeg vel det? Gjorde jeg vel det? Hei. Da, da. Ja. Da, nei, jeg fikk jo seksuelt at det fungerer. Ja, det gjorde du! Ja, det gjorde du! Og du, da, Marius. Helt greit? Nei, du flink til mitt gang, ja. Gitt deg kvær, gitt deg kvær! Å, det er telefonen min som ringer. Det er fra barnehagen. Jeg må gå og ta den, så skal jeg... Ja. Ja, ok, ja, jeg kommer nå. Ja, Margaret har vært syk, at jeg må få inn av unge som fikk hardt. Ja, det er vi overrasket. Fann, Margaret, kom. Hei, og jeg er tidlig ute. Chili? Give me a second night. I need to get my story straight. My friends are in the bathroom gate, higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the board. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar, and I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget. Feel like falling down, I'll carry you home tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Burn brighter than the sun.
Vatten da? Hild på med sommer. Men du, jenter og gutter, hva henne for noe? Gå inn med skoene når det så blått at jeg blir... Herregud, Jesus! Du gjør det selv. Helena. Ylva. Nå jeg lærer jeg på Meråker skole. Og når regelverket sier at dere elever ikke feiler, så er det sånn. For jeg, Unni Hovdal Iversen, og jeg, som er min fantastiske mamma, fantastisk sønn som er på ski, jeg kjenner litt menneske da, så har man lov til sånn. Ja? Er det en mulighet for at jeg kan forholde til tonnlagen? Ja, jeg har sendt meg på Vigelo. Det var ingen som bruker Vigelo. Jo da, du, Emil ringer meg. Ja, hallo, gutten min. Ja. Mann i OL i Tokyo igjen, ja. Ja. Nei, kan du si meg, kanskje? Ja, nei, jeg er ikke sånn geografilærer, det er ikke sånn matte. Ja. Jeg vet ikke, nei, var ikke Tokyo? Jo, det var det. Ja, det er herre, hva sier jeg? Jeg matte nå. Ja, ha det. Ja, du, men... Man hører når man snakker og gusser seg litt. Ja. Ja, snakkes til neste time. Ikke noe skjønt å tro i. Nei, ta det nå. Men hvordan blir det med eksamen når Unni bare fer ut av timen for å få råd til Emil hele tiden? Ja, jeg kom til å stryke, altså. Blir det to i ball, da? Jeg har ikke lært noen ting, jeg. Eksamen kjenner til å gå til helvete, da. Forberedt, og kommer nok sikkert ikke til å være her, for jeg på jakt. Så alle får lykke til med jegerprøven, så fjerner jeg på dørene her nå, så... Du sånn at Liverpool har en 7-0 av igjen. Ja, heldig, ja, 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 7-0 av igjen, jeg snakker for han snakker. Men, ja, han var med der, han jo, kommer opp over der. Ja, det er sånne viktige timer for noe som kalles jegerprøve. Hadde vi regi derimot? Ja, men vi kan jo snakke om hva vi vil bli når vi blir store. Tja, jeg kan starte. Jo, da var gutten ville jeg bli fotballspiller. På det beste laget, Daledalen i Hjel. Vi ser der, det var ingen som spurte meg derimot. Jeg ville bli matelærer på Meråker skole, og så utadvendt og flink som meg, så klarte han i hvert fall å åpne målene mine, da. Du ser der. Ja. Ja. Altså, dere da. Ja, Thea. Ja, jeg ville jo egentlig bli sanger, men nå vil jeg bli stripper i stedet. Du, vet du hva, Heidi? Ja, det skal du bli, Antia. Heidi? Ja.
Jeg vet ikke om man gjør det. Amerika, kanskje. Men det er jo litt sånn, man kan det en stens. Ja, Hilva, eller? Jeg vil noe bli lege, da. Kirurg, kanskje? Da, det tar vi på konferanset med. Jeg tror ikke karakteren din er helt sånn på det, men... Du, vi tar det. Kanskje litt som pedagoger, ikke? Ja. Vent da! Bra, Johan. Hvis dere skjønner hva jeg mener, jenta. Ikke sant? Du, hva er det med denne? Du må ikke spille meg. Du tror det er sånn som ungdomsspiller. Det er kjempelangt med... Hva er det betyr denne spiller? Det er kjempelangt med. Ja, men er det en evig sånn? Bra, Johan. En sånn spesielt uttrykk med. Det er noe litt sånn jenta tenner på da, da. Hvis dere hadde det, jeg er interessert i. Ja, ja. Bruker noe slange, noe slukke, da, men... Nei, det er ikke det jeg har lært på! Heidi, jeg ser nok den der tulle! Men, da fikk jeg ditt messenger her, da. Du, det var en Emil. Jeg ser ut deg nå, men... han vant OL igjen. Vet du hva, da har det ikke heller. Nei, tror vi avslutter timen her. Må jobbe hardt da, venn. Men, du, fant ut den ting, jeg. Stod det på planen. Altså, vi måtte. Men, Anne-Karin, kjem en tur, en sånn snartur inn og snakke med deg om sånn utdanningsdirektorat, eller hva det var for nærmeste til. Nå, sånn. Ikke at jeg er penning på deg, men du kommer jo snart, og så tar jeg litt prat med dere. Ja. Ja, da går vi. Jeg hadde bare et spørsmål til dem som går i 10. klasse. Har dere husket å søke etter aktiveringsbrev på min ID eller fått kodebrikke? For vi søker nemlig videregående skole til uka på vigo.no. Vittemorsfesten. Vi så oss hverandre sist. Ja, minner det. Ja, men vi må jo fikse noe sånn reunion igjen da. Ja, men har ikke vi fortsatt snap-gruppa 10. trinn da? Jo, vet du hva? Det tror jeg har ikke fyrt ut noe til den gruppa her. Nei, tror ikke heller. Men vet du hva? Vi møtes. Ja, i morgen. Vet du hva? Passer bra for meg. Ja. Snakkes. Ja, jeg ser på melding. Ja, bra. Ha det. Snakkes. Thank you.
Mennesket skal leve på en måte mennesket skapt. Peace! Nei, men slik med Trondheimsjentene da, som bare flyttet på hybe etter tiende sammen? Nei, vi har vært diagnosert med separasjonsangst. Ja. Og derfor kom for sent til restauranten da? Ja, vi må på do sammen. Ja, selvfølgelig. Typisk. At du går. Hvordan går det med det, Anders? Har ikke skjedd det på lenge, vet du? Nei, som du vet og sikkert. Dere vet så ble jeg jo Norgesmester i skiskytting. Men så følte jeg fotforan til Petter Northug, og havna på ei kokainmisbrukskjøre, så... Lenge nå i tre år, altså, for faen veit for å oppe å ligge og kjøpe billig kompodis noe mer, eller? Nei, det var synd da. Ta litt penger. Ja, da ser jeg så nytt med deg. Hvordan går det med deg da, Jonny? Jo, det gikk jo egentlig ganske bra i starten. Fikk jo fann jo kjærligheten, og vi gifta oss i starten av 20-årene, og fikk to unger. Men så vann kona i lotto.
Og når kona vann i lotto, så skilte seg og flyttet til Sveits. For der var billigere skatt. Nå jeg ungkar med dobbeltseng. Med tresko, det var ikke noe for meg. Det var ikke, nei. Så når farsan ble kryptomillionær, så har han bare levd livet da. Tenker ikke noe på penger eller noe på jobb. Bare leve livet, akkurat som deg, Grønn. Paul, du en så fin karakter. Takk. Du minner meg så galt om en Pocahontas-karakter. Du så jordnær. Men uansett da, skal jeg fortelle deg noe. Boka til en øvnesalm. En bok som gir deg ro i det bråkete systemet her. Du så fin, Pøl. Hva er det her for noe? Jeg tror vi stopper nå. Men det her var veldig koselig da. Vi må gjøre det igjen snart. Ikke la det gå 10 år hele gangen da. Du må komme på og ringe meg. Ja! Thank you.
Ja, da er vi endelig i mål med musikalen vår. Og vi vil takke alle dere for å ha vært et så bra publikum. Og vi setter veldig stor pris på all latteren og applausen. Dette er noe vi aldri har fått til helt alene, så derfor er det fire fine stykker som jeg har lyst til å takke nå. Først og fremst så kan Kristina ta og komme seg en tur opp på scenen, så skal hun få seg litt mer. Ingen som nu kör.